Seks jegere fra hele landet har ankommet Meråker Bruks skoger i Trøndelag. Og sammen så danner de et nytt jaktlag og skal tilbringe de neste 9 dagene i fantastiske omgivelser tilgjengelig rett utenfor hyttedøra. Her så skal de stifte vennskap, de skal konkurrere, jakte og ikke minst foredle de lekkereste råvarer. Med sine ulike bakgrunner og jakterfaring vil de i lag og individuelt jakte både småvilt og storvilt i en urnorsk mektig natur. Hjertelig velkommen til Jaktlaget sesong 2. Jeg heter Markus, jeg 22 år og kommer fra Askim, og jeg jobber som branntetter. I mine 3 år som jeger nå, så er det skogsfugl som er tingen, men jeg driver også på med duejakt, gåsejakt, andejakt og litt revejakt. Jeg er jo på jaktlaget for å få erfaring fra andre storviltjegere, for eksempel. Jeg har lyst til å lære mest mulig av flest mulig, for å få mest mulig. Jeg heter Fouad Hamouan og bor i Kongsvinger, 34 år. Har 2 barn og gift. Jobber som miljøarbeider. Jakta er jo skogsfugljakt, siden jeg er fuglehund. Fuglejakta er, det er mer aksjon der og bevegelse. Og det skjer ting nesten hele tiden. På grunn av jakt og i hundemiljøet, jeg har blitt kjent med mange fantastiske mennesker. Utenom hadde det vært veldig vanskelig å bli kjent med disse folka. Å bli med på jaktlaget, for min del, først og fremst var det å bli kjent med 5 nye jegere. Og det betyr utrolig mye for meg. Jeg heter Bjørnar Ridderhaugen, 49 år, kommer fra Dokka. Lidenskapelig interessert i jakt. Jakter alt. Jeg har 34 år, tror jeg, med jakterfaring. Og jeg tror at slik som for min del, det jeg kan bidra med, det tror jeg at jeg kan prøve å gjøre andre gode. Jeg kan lære bort noe av det jeg kan, og jeg sier ikke langt derifra. Jeg kan ikke alt her i verden. Men jeg har mye erfaring, og jeg lærer igjen det bort. Jeg heter Mia Elise Heum, er 25 år og kommer fra Arendal. For tiden er lærling i barnehage og har fagprøven min i slutten av november. Det å være jaktjente er nok, for meg så ser ikke jeg på det som noe spesielt, men for menn, de har et, sånn et behov for å liksom, de ser på som noe skjørt som må passes på. De tar vare litt for godt vare på det da, og at du blir, får ikke mulighet til å være selvstendig nok, og den kjenner jeg litt på. Min interesse for jakt og natur og friluftsliv, det kom for meg for sent. Jeg ville mye tidligere, men jeg tror ikke jeg turte å gjøre det selv, og hadde ikke folk rundt meg som var like ivrig som meg. Når jeg var liten, for eksempel, så mamma skrudde på barne-tv når klokka var 6, og klarte ikke sitte i ro og så ikke på helt tatt, men når det begynte ute i naturen eller gutta på tur litt etterpå, så var det satt helt pal og så på skjermen, og var ikke tilsnakkende. Alle som snakker med meg om jakt spør om hvordan begynte du med alt det greia her. Jeg har bare dyrket interessen, tror jeg, litt på egen hånd. Og så har jeg alltid hatt foreldre som, selv om dem er helt uinteressert, alltid stilte opp. Jeg er Beate, 32 år. Rådyr var det første viltet jeg skjøt. Og det jeg var hjemme på jordet bare i pyjamasen. Det var 2 geiter og 1 kje. Da var de andre gutta på jakt, så jeg var hjemme med Kiddo. Så så jeg alltid at den ene geita sto alltid litt lenger enn å beita. Og så har jeg noe som heter mangel på impulskontroll. Så jo, skjøyte jeg da. Så kom jeg på, faen, jeg har aldri vært med på hverken utvomming eller noen ting. Så da gikk jeg på YouTube. Pause, skjær. Pause, dra. Men det var det første viltet jeg skjøyte, og det tror jeg ikke jeg glemmer med det første.
Hjertelig velkommen til Gilså og Meråker Bruk I Trøndelag, folkens. Tusen takk. Herlig. Turen har gått greit, eller? Ja. Da tenker jeg dere skal få lov til å innlogere dere I hytta og komme dere på jakt og få bygd opp et matforråd som dere skal leve på de neste 10 dagene. Så igjen, hjertelig velkommen til jaktlaget og ha en fantastisk opplevelse. Deltakerne blir innlosjert på vakre Gilså, midt I hjertet av Meråker Bruks fantastiske skog. Her skal de I løpet av de neste 10 dagene prøve seg på både fisking, småvilt og storviltjakt I enestående omgivelser. Og først ut elgjakt. Elgjakt med løshund en utbredt og tradisjonsrik jaktform. Her får man samspillet mellom hund og jeger, overlisting av elgen I mektig norsk natur og tidvis skyhøyt adrenalinnivå. Enkelt forklart så slippes hunden løs ut I jaktområdet og begynner et bredt søk. Håpet at den enten finner relativt ferske spor eller får farten av en elg på overvær. Så starter hundens arbeid med å komme seg inn på elgen og stille den opp. Dette arbeidet bringer ofte både elg, hund og jeger kilometervis av gårde, og både terreng, lyder og ikke minst vindretningen må konstant evalueres for at elgen ikke skal få ferten av jegeren og støkkes. Om dette lykkes, så får jegeren sneket seg inn på losen og kommet inn på skuddhold. For mange så dette den ultimate elgjakten, mens for en del av deltakerne så dette helt upløyd mark. Lokale hundeførere fra Meråker Bruk, kjentmenn og Vegard Jørgensen fra Norma bistår de deltakerne som aldri før har prøvd denne jaktformen eller ikke har hunder selv. Når det gjelder utstyret som deltakerne får utlevert for denne type elgjakt, så det et par ulike typer jaktdresser. Rifler. Lyddempere. Ammunisjon. Jaktsekker, jaktradio, kommunikasjonsplattform og peiler, og varmebekledning og diverse tilbehør. Det første dagen på jakta. Veldig spent. Jeg sitter der med dine nærmere, bare du vet, jeg jakter jo så litt elg, så jeg har jo veldig lite erfaring med dette her. Så det klart jeg litt nervøs. Egentlig om å gjøre å slippe og prøve å få en los. Og eventuelt snikker seg inn på en stålose og får skutt. Se, da har vi slett ut Vilma. Så får vi se hva som skjer. Vi helt alene her på store områder, så... Ganske fritt. Mm-hmm. Morsomt da. Ungen ute, så får vi håpe at ungen leverer. Ja, så ikke så har vi masse tid. Hvordan det hun jobber nå? Nå det jo egentlig bare... Ta den med ro, og så håper at hun drar langt nok ut. Da. Og enten da, at hun får overvinden og får vinden av en elg, eller at hun finner et spor og følger det etter. Og forhåpentligvis da, når hun da, tar igjen elgen, at det blir stålos, at det blir stående, så vi kan smyge etter og gå inn. Du kan jo risikere å få stålos på 1,3 kilometer. Da må vi gå 1,3 kilometer. Ja, det blir jo det. Ja. Da, de beina skal få kjørt seg, synes jeg. Rett å se. Ja. Så da det egentlig bare å vente til bisha kommer I gang I søk og vente. Vente vel litt. Min største drøm innen jakt, det må nok egentlig være å skyte en stor okse. Og utifra terreng og alt, så det store sjanser for å få skutt med første elg. Selv om dårlig vær. Selv om det fugl som tingen, så det, så elg det største. Og en okse da, det ville ha smakt godt. 10-20 ting som skal klaffe ja. Samtidig. Ja. Så at, hun skal fungere. Så har du vere, vind, lyd. Det mange faktorer som skal klaffe for at vi skal klare å få tak I den, så det ikke så jævlig enkelt. Men,
elg har vi i terrenget, så at... Muligheten er der. Muligheten er der? Ja. I dag vil jeg være ute og jakte på elg. Det var noe nytt for meg. Jeg fuglejeger fra Finnskogen. Og så plutselig skulle jeg jakte på den store elgen. I dag var det slutsom dag. Det var en måte å gå gjennom myrer og skauen. Vi så på GPS-en. Hun hadde stand 1,5 kilometer unna og måtte dit. Og nei, det var slutsom dag. Nå er det slik at det ser sånn ut som vi ikke har funnet en elg. Nå må vi komme oss inn på dem. Jeg har vært med på elgjakt før, og det var mest posteringsjakt. Vi ble jo kjørt nærmest til posten, og det var, ja. Men i dag var det slutsom dag. Vi prøver å følge med hundene. De sto her oppe i sted, og vi har gått mot dem, og det viser seg at de flytter på seg litt til, og så de står igjen. Nå prøver vi å komme inn oss på dem. Perfekt vindretning, så vi må bare kjøre på. Nå har vi bare 300 meter igjen, og det står fortsatt stille. Så jeg står og går stille som mulig. Jeg og Anders på første økt elgjakt. Da fikk vi Vegard sin hund på los faktisk, 700 meter overfor oss. Og da hadde vi Fouad med kameramann som skulle snike seg inn på den først. Og vi jobbet oss et stykke nedover på veien før vi dro opp i skogen. Losen var på 400 meter, så vi tenkte at vi setter oss ned og tar en brødskive. Vi har god tid. Faen i helvete! Mistet den møkka elgen. Skremte jo elgen der oppe. Og vi tok første biten, og da så vi på peileren at bikkja var på 100 meter. Og vi spratt opp, hadde gjort klart skytestillinger, fjernet greiner og var klare på to forskjellige veier. Så vi stelte oss klare for å få elgen på høyre hånd. Og med litt bråk fra en litt ivrig småviltjeger som var litt vel klar på elgjakt, så ble det litt mye lyd. 10-20 ting som skulle klaffe samtidig. Lyd. Så elgen tok en runde og kom på venstre siden stedet for. Og da stelte vi oss klare, men... Han har kommet seg forbi på 60 meter, der vi så bikkjene løpende etter, men vi så ikke elgen, vi hørte den bare. Så til den første gangs elgelos da, så var det var spennende. Deltakerne er jo her først og fremst for å få venner, jakte og oppleve norsk natur på sitt aller beste. Men
De skal også delta i konkurranser, både individuelt og i lag. Og gjennom de 10 dagene så vil de akkumulere poeng, og til slutt så kåres det en vinner. God dagen. Yes. Hei, Mia. Hallo, Bernd. Ja, så gjør det. God morgen, Beate. Hei. Hva slurer de da å finne på noe? Hvor godt er du kjent med liksom kløvvilt i Norge? Dårlig. Dårlig? Ja. Ja. Det kan jo bli spennende. Det her blir spennende. Ja. For det er nettopp det du skal få teste deg nå. Ja. Du skal identifisere de 7 dyrene sin pels som ligger inne her. Ja. Her har vi et utvalg pelser fra primært norsk fauna, men det kan også være noe annet. Ok. Så da kan du bare ta på deg den. Her har du kanten av pappesken. Da setter vi i gang nå. Var det godt? Hva faen er det her? Aldri kjent på å gjøre. 30 sekunder igjen. Oi. Hver av deltakerne får 3 minutter til rådighet for å identifisere de pelsdottene som ligger foran seg. Hver riktig gir 1 poeng. Jeg har ikke peiling, jeg er bjørn. Og det må være... Kan det være rådyr? Rev? Ja, det må være elg. Elg eller vilsvin. Elg. Så tynn, liten. Jeg vet ikke. Katt? Dåhjort eller et eller annet sånt. Nå trodde jeg det her. Jeg tror det her egentlig er det, ja. Hva er den første den botten der, da? Jeg vet ikke, jeg har ikke peiling, jeg. Jeg gir opp. Nå kjenner jeg faktisk at jeg blir litt sur. Veldig bra, da er tiden ute, Beate. Ja. Hvordan opplever du dette? Nei, dette... Se. Ordentlig! Ræva konkurranse, faktisk! Det ble ikke så alvorlig mange poeng på deg, Beate. Nei. Det ble 1. Yes! Du fikk elgen. Jeg fikk elgen. Ja. Ja. Da er det greit. Hadde jeg bommet på den, så tror jeg kanskje noen hjemme hadde blitt veldig sur på meg. Det tror jeg også. Ja. For det er ikke så lett alltid for deltakerne når de kun kan bruke én sans. Jeg tipper hare. Nummer 2 så tipper jeg rev. Hare. Jerv. Tipper elg. Elg. Jeg holder hånd på elg på den nå. Eller hjort, hjort. Jeg tar hjort det. Nei, fader. Er det lov å bytte, eller? Ja. Ja. 4 elg. Ta hjort på siste, du. Ulv på den siste. Ta ulv på den, du, og så tar vi gaupe på 6-eren. Ja. Hva er det jeg sa for noe? Hara på moskus. Hara på moskus. Så her har vi store harer. Hva skal jeg si på det her, da? Moskus. Han er moskus, han. Holder han opp på moskus på den. Der var det moskus. Rein. Rev. Ta rev på den. Rev. Gaupe. Jeg må si rådyr. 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 Jeg sier bever. Bjørn. Kan det være ulv? Elg. Hjort. Og så denne her vet jeg faktisk ikke. Det kjentes jo mest ut som en piasavakost. Nei, den er jeg aldri kjent på å gjøre. 30 sekunder igjen. Oi. Da er tiden ute. Ja. Ja, dette tror jeg ikke var veldig fantastisk. Oi, her var det mye rart. Ja, du skal få fasit på andre siden. Ja. Ingen rett, er det bare en moskus? Det er moskusen. Fy faen, altså. Det er ikke så ille. Nei, jeg tenker at det er greit, egentlig. Ja. Hvordan går det? Ja, jeg er imponert over meg selv. Fytt i helvete. Veldig bra. Der sa jeg sa rådyr. Ja. Det er rådyr. Ja. Rev. Ja. Riktig. Ja. Den sa jeg... Elg. Elg, sa jeg. Ja. Er det riktig? Ja. Og den er... Vilsvin. Jeg spiser ikke svin, vet du. Men hvis jeg finner dem en gang, da skal jeg kjenne på dem, hvordan de føles. Den her var det problemet. Dette må være bjørn. Det er bjørn. Det er helt riktig. Dette er reinsdyr. Ja. Sier ikke det? Jo. Der er moskos. Det er helt riktig. Jeg har en feil. Eller? Du. To. To. Ja, det er ikke verst, da. Veldig bra, Fouad. Ja. Da er første konkurranse i jaktlaget over. Og poengene fordeles slik at den med minst poeng får 2 poeng for konkurransen. Og så neste mann får 4,
6, 8, 10 og 12 poeng. Og disse poengene er de som akkumuleres gjennom hele jaktlagets varighet. Jeg var så heldig at jeg ble ført til Meråkerkara ned på fotballplassen i Meråker og skulle starte drevet der med Enya. Og det er vel litt ofte jeg startet et drev med bikkja mi, jeg hadde gått med bikkja mi løs på en fotballbane, men det, jeg gjorde noe der. Jeg har vært fotballsparker i mange år, men jeg har stort sett sparket fotball på dem og ikke begynt å gå med bikkjer, men jeg gjorde noe der da. Akkurat kjøpt bikkja. Det ser mulig noe ut som det er ferske spor her. Bikkja er ute i søk, og vi skal nå prøve løshundjakt i dag. Det ser egentlig veldig lovende ut, litt skarpt føre. Men jeg tror kanskje at utover dagen så vil det ta seg opp og ikke bli så knastrette. Som en rakett her. Jeg hadde ikke gått veldig lenge før den her... Jeg må si at jeg får en sinnssykt god løshund. Jeg bikkje som er litt over 1,5 år, hun var fullt ut i søk ned mot elva. Jeg skjønte det var noe, for hun lukte noe så fælt, og der hadde det gått en åring. Det må bli spennende. Alt er spennende med ungbikkje når man først finner noe. Det er noe som jeg bruker alltid å si, at bikkjen blir som eieren. Og hvis hun blir like ivrig som meg, så håper jeg skal pura. Det går rett mot elva, så det går 600 og noen meter unna meg nå, da, så det er fortsatt på full fart. Jeg vet ikke om du har noe hastighet på deg. Det viktigste med bikkjer, det er å ikke reise rundt omkring og hente dem mat. Det er å prøve å la dem finne at vegen selv. For ellers så har du en sånn bikkje, hun er ikke dum, hun skjønner da at det. Hvis du henter den, så tenker jeg at ok, hun kan være flyget, for du dukker opp likevel. Her. Så fort som du har fløtt. Vil den ikke stå? Vil den ikke stå for deg? Denne har fortjent det mer enn meg. Ja, hun har funnet elgen, og hun har los på elgen. Og... Så står ikke vi på riktig plass. Parker du der,
så slipper du deg sør, øst, over, ned, og så ned mot de myrområdene som er lenger her nede. Ja. Så burde det stå noe her, men bare gi bikkja tid nedover der. Elgjakt! Vi har vært på elgjakt! Det var dritkaldt! 10 minus. Men man går jo ut og tenker at dette her, det blir bra. Nå har vi jaget elg hjemme, nå tar vi den liksom. Nå skal vi ta den svære trønderelgen. I dag har det vært mye loking. Altså, ja, vi kommer der, jeg skal ta opp noen ting fra sekken, da, for det er så bikkekaldt, så jeg skulle ha noen varme greier i skoene. Setter jeg frem med børsa, åpner sekken og tar en kaffekopp, og så setter jeg sekken på ryggen igjen og går. Og så går det litt tid, så kommer Even, kameramann bak meg, og bare, du, har du glemt noe, eller? Det er ikke noe du føler du mangler. Jeg bare, nei, nei. Så snur jeg meg og går, han bare, denne? Børsa di. Den har jeg gått fra. Ikke tenkt å skyte dyret. Da hadde jeg gått fra børsa mi. Så det var dagens første blemme, da. Ja. Herregud! Vi fant ikke spor. Vi fant noe spor nede, ganske nede tett på veien, liksom. Den er E14, han heter. Og når vi gikk oppover, så var det tomt. Det var dødt. Vi brukte tid på... Hun søkte en del der nede, og brukte mye tid der. Men jo høyere opp vi kom, så mindre spor så vi. Du hører de andre ha los, ikke sant? Og de er inne på dyr, og du bare, faen, her går jeg alene med bikkja mi, liksom. Og ingenting skjer, da. Du kjente litt på at du ble liksom deprimert, liksom. Miste litt mot det, egentlig. Ikke spor, ikke dyr. Bikkja går og pusser støvlene. Helvete. Å få være med en Jakob, som jeg kjente med han her på elgjakt, det var en stor opplevelse. Det, altså, for at, han er utrolig flink og dyktig på, han kjenner terrenget godt. Og en sprek gammel jævel, altså, han er vanskelig å henge på. Vegard sine hunder, de fikk vel stålos på ku og kalv, og ville prøve å ringe rundt den losen, så kommuniserte med dem på radioen og fikk utdelt en plass der vi skulle sitte og passe på. Jeg satt nå på et hjørne av et plantefelt, og da hørte vi at losen gikk inn i plantefeltet, ikke så langt unna oss. Og da så vi hundene på peileren at det var stålos, at de sto på et punkt, og så... Da følte vi med at den, når det visste, begynte å bevege seg, og det gjorde det. Jeg så på peileren at det kom imot oss. Da satt vi oss klar og prøvde å få godt anlegg og sånn på den tua vi satt. Men prøvde å ha is i magen i og med at vi hadde mistanke om at det var ku og kalv. Så vi ikke skulle skyte kua hvis den kom først ut av plantefeltet fra kalven. Men det var kalven som kom først. Og den var ganske stor, så det var kanskje til å forveksle med kvige, så var det lurt vi holdt igjen litt, tror jeg, altså. Så var det hundene til en Vegard, de følte jo på losen og for og sprang i beina bakom og sånn. Det var ikke verdt å skyte, rett og slett. Det var ikke verdt å ta sjansen.
Når vi jegere bærer til fjells eller ut i skaven, så faktisk vekt en essensiell ting. Både på viltet vi skyter, men ikke minst alt det vi drar med oss inn. Så nå skal vi teste deltakernes evne til å pakke en sekk opp til en oppgitt vekt. De som kommer nærmest får flest poeng. Her har jeg en vekt. Nå vil jeg at dere skal fylle opp den sekken. Den vil jeg skal stoppe totalt, altså med sekken, på 5,8 kilo. Under jaktlaget så har man også ulike lagskonkurranser. Og vektkonkurransen er første konkurranse ut, hvor deltakerne går i par på 2 og 2 og får den samme poengskåren utdelt. Hvis du legger sammen disse, så har du ca. 1 kilo her, så tenker utifra sukker da. Mat. Maten er viktig. Termosen. Hjelpskrin, det kan jo skje et eller annet greier. Altid kjekt å ha med seg. Her er det 1 kilo. Ja. Hvis det i 1 liter, så det det. Nei, dette ikke 1 kilo. Og så hvis vi putter på den da, så blir det 1 kilo, tror du ikke det? Ja, bra. Hvis det blir sendt, vil du lade telefonen din i tilfelle blir tom. Få med noe ammunisjon. Vin skal med. Putt opp i alt du har lyst på, Mia. Appelsin og rødvin og... Jeg skal kose seg på tur. Nei, vi putter den oppi. Hvor mye er vi her nå, tror du? Skal jeg få lov å kjenne litt, ja? Hvor mye tror du nå, da? 4,8, nå tipper jeg. Skal vi ta med den? Vi tar det. Den skulle være 5,8. 5,8, ja. Ja. Det er nesten 6 kilo, da. Ja, det tror jeg. Det tror jeg bra. Ja. Jeg løfter mye på min dags. Da er det tyngre hunden din, ikke jeg? Kom da, skal vi gå og legge oss i sofaen? Neida, det fint, det. Vi prøver å se. Dette kan bli grisesmenn. Nei, vi prøver. Er dere sikre? Er vi sikre? Hiv opp i... en ting til. Noe tungt. Bakkebeskudd. Det er noe mer. Mye mer enn... Jeg tror vi satser på det. Jeg tror vi kjører sånn her. Jeg tror vi kjører dette. Vi gjør det. Da er dere fornøyde? Ja, det må vi. Ja. Ja, det er over 5 i hvert fall. Ja. Det er enig at den står i 0. Ja. Får vi se da. Det var jo veldig, veldig bra. Imponerende. Å, fy flaten! Du veier bikkja, du. Ja. En god tundra. Ja. En mett tundra. En mett tundra. Er dere klare? Oi! 7,2, ja. Her ser vi altså poengene til de to første lagene, og for å komme likt eller bedre enn Mia og Ruben, må Bjørnar og Markus treffer innenfor 200 gram. Er de lengre unna enn 1400 gram, så kommer de sist. Ser vi klarer å få noe svar ut her. Kan dere se? Hold rolig da, Mert. 5,9. 6. Ok da. Ja. Nå skulle du oppdrakt den, og steina skulle du... 5,9. Nå står den. 5,9. Fy, jeg er sikker. Ja!
Bjørnar og Markus har all grunn til å smile her. De vinner konkurransen og får begge to 6 poeng hver. Mia og Ruben får 4, og Fouad og Beate får 2. Samlet blir de individuelle poengene sånn at Bjørnar har 16 poeng, tett etterfulgt av Mia og Fouad med 14 poeng, og Markus med 12. Og i bakre felt har vi Ruben og Beate som driver og surrer litt. Men her kan alt skje. Nå på andre siden av skogen så har vi sleppet elgen. Cirka 7 minutter har fått los 380 meter på baksida. Så skal Anders slippe inn bamsen i tillegg. Så skal vi snike oss inn, og så får vi se om det blir sant. Det første er. Minst mulig lyd. Håper at vi ikke blir merket, så vi kommer oss inn på. Og så hadde vi elgen akkurat på andre siden av Lille Myra her, 50-60 meter. Akkurat når vi så elgen og hundene, så fikk vi et lite vindkast i ryggen, og nå har de flyttet seg 400 meter videre opp. Så nå skal vi titte litt. Nå har det stoppet igjen på 400 meter, sånn som vi startet i stad. Nå skal vi smyge oss inn på nytt og se om vi får en ny mulighet. Vi så begge bikkjene, vi så ikke elgen. Og sto egentlig klare på 60 meter cirka, med rifla og alt klart. Og plutselig så fikk vi vind i ryggen. Da slapp det igjen, og da gikk den ut på 500 meter. Og da gikk sola ned, så da ga vi oss. Da hadde vi ikke mer skyte eller arbeidslys. Ja, nei, det var nærme da. Det var farlig nærme. Farlig nærme. Litt ivrig nybegynner. Litt mye bråk fra skytter med kvistknekking og... Litt ivrig skjøtt her. Ja. Som første elgjakt med de situasjonene her og med hundene, så blir det jo veldig tent. Det var artig. Så jeg håper ikke dette blir siste elgjakta på meg. Nei, det var artig. Jeg har aldri gått inn på en stålos med elghunder før. Aldri. Spennende. Bare høre så to bikkjene der står og gjør som noen tullinger inne i plantefeltet her, og så kommer to digre elger ut på ganske fint hold. Det er litt sent på kvelden, det var litt sånn lav sol og fint. Det var en stor opplevelse.
Hva skal du servere til gjengen da, i dag? Vi har jo ikke skytt en elg i dag. Ja. Nei. Så vi har stjert kjøtt av ridderhaugen. Vi har stjert indrefileten av elg. Og så har vi stjert kjøtt av Ruben. Vi har stjert hjortekjøtt. Jeg så det var ulik ytrefilet, flatbiff og litt sånne ting. Da var du skikkelig tyver, du. Ja, så jeg har fått den nå at hvis ikke vi får noe mer dyr nå, så har vi ikke mer mat da. Vi har brukt det opp. Det blir, vi lager en biffsnadder med hasselbakkpoteter, en brunna saus, med trompetsopp og trakkantarell. Så jeg tror det blir veldig godt, det setter et preg på viltet. Så hvis du skjærer kjøtt, så begynner jeg med potetene. Jeg skal hjelpe deg så godt jeg kan. Flate for en fantastisk fin dag. Vi har vært på Rypefjellet. Og det Norge har å by på er bare så sykt vakkert. Jeg krauna sutra når vi skulle opp dit. Det var meg og Fouad og Jakob, hunden hans, og Odd Erik og... Var det Mangas vi hadde med, tror du? En hund til Odd Erik. Og jeg tenkte bare når de sa at vi skal bort sånn opp der, og så det på toppen liksom. Skal vi gå helt dit, i bratt terreng. Snø, jævlig, men når vi kom dit da, så var det bare det himmelen åpnet seg. Du kikker utover liksom, og ser hvor fantastisk flott Norge er. Å se på nattbrunnen på den måten, det var fantastisk. Og hvis det er bonusen hver gang man går på Rypefjellet, så ja, jeg gjør det igjen og igjen og igjen. For det var fantastisk. Dritbra. Det, ja. I neste episode. Det er Trøndelags juvel, sies det på mange måter, å komme inn til Holkjøndalen. Vi har jo noe vi har hørt om, men aldri fått oppleve. Men nå skulle vi virkelig få lov til det. Å, det landet jo en haug med fugler oppe nå. Flyt deg, flyt deg! Faen! Det ser jo som et bilde jeg har sett sånne plasser som på bildet. Og at jeg får lov å bevege meg inn i det bildet der, og det rører meg. Gå ikke glipp av neste episode av Jaktlaget. Følg oss i sosiale medier og bli varslet.